president. Spørsmålet til justisministeren følgende. I september 2007 sa justisministeren til politistudentene at han kunne garantere alle politistudentene arbeid etter endt utdannelse. En nyutdannet politimann jeg møtte i Lillesand i september har søkt 30 stillinger over hele landet, slik statsråden har anbefalt, uten resultat. Erfarne tjenestemenn får mange av stillingene nyutdannede søker på. Det trengs flere stillinger å søke på. Hvordan vil statsråden bruke den brede enigheten i Stortinget om å øke politibemanningen for å sikre nyutdannede arbeid i politiet? Statsråd Knut Storberget. President, aller først må jeg si at jeg er veldig glad for å få dette spørsmålet, for jeg mener at jeg har gode nyheter til spørreren. Dette er et veldig viktig felt, nå som Stortinget samlet er enige om regjeringens forslag om at vi tredobler politihøgskoleutdanningen, antallet, så er det jo helt avgjørende at vi får sysselsatt alle de gode politifolka vi får utdannet. Og det er gode opplysninger jeg får fra Politidirektoratet, som opplyser at gjennomsnittlig 94% av de uteksaminerte med bestått eksamen fra Politihøgskolen i perioden 2006 til 2010 har fått jobb etter uteksaminering. Jeg tror det må være, president, av de høyeste prosentsatsene for noen profesjonsutdanning vi har i Norge. Det må til dette tallet legges til at det er grunn til å regne med at noen av de uteksaminerte har fortsatt med annen utdanning eller ønsket og fått jobb utenfor politiet, altså de resterende 6% er helt naturlig. Men 94% det er høyt. Representanten viser i spørsmålet til et møte med en nyutdannet fra Politihøgskolen fra årets kull som ikke har fått jobb, som gikk ut nå i sommer. Justisdepartementet får jevnlige innrapporteringer nå fra Politidirektoratet over utviklingen i antall nyutdannede som har fått jobb, og over ledige polititjenestemannsstillinger. Per 7. oktober 2011 har 347 studenter uteksaminert fra årets kull bestått eksamen, og 77 har ikke bestått. De må jobbe litt til. Per 7.10.2011 så er 266, altså av disse 347 med bestått eksamen, registrert som lønnsmottagere i politiet, hvorav 43 i fast stilling. Det kan ellers opplyses at det per 15.9. er 183 ledige polititjenestemannsstillinger, stillinger som er besluttet kunngjort, eller er i ferd med å bli foretatt ansettelse i, hvorav 22 av disse er ledige politibetjent 1-stillinger, som er den stillingskategorien som nyutdannede normalt vil bli ansatt i. Så når vi står igjen med 80 og har 22 ledige stillinger, så virker det som det er en manko, men det kommer flere, og når vi får da erfarne folk som søker på de øvrige stillingene, så vil det bli ledige stillinger i bunn. Ved ansettelse i høyere stilling altså, vil det igjen kunne bli ledige politibetjent 1-stillinger. Så det ser lovende ut dette året. Ut fra tallene ovenfor så tyder alt på at situasjonen for årets nyutdannede fra Politihøgskolen ikke skiller seg ut fra de tidligere kullene som det er referert til ovenfor, og at det dermed tilnærmet alle vil være ansatt i løpet av et år. Jeg viser ellers til forslagene i budsjettforslaget som ble lagt fram for 2012 om økninger i budsjettet som gjelder ansettelse av politihøgskolestudenter. Her er det foreslått en økning til dekning av helårsvirkningen av å ansette studenter som ble ferdig i sommeren 2011. Videre til forslaget til økning som legger til rette for at alle de 552 politihøgskolestudenter som blir ferdig utdannet i sommeren 2012 skal tilbys jobb i etaten. Svein Harberg til tilleggsspørsmål. Takk, president, og takk til statsråden for svaret. Det er flott at tallene stadig stiger, selv om det har vært relativt lite stigning fra 1. juli og frem til i dag. Så ser jeg at sammenlignet med andre arbeidsgrupper, så er dette positivt. Utfordringen er at de politistudentene som står uten jobb, som altså er uten politijobb, nærmere 100 og flere hvis de tar og fullfører da den operative godkjenningen, de føler at det er et løftebrudd fordi at statsråden var så tydelig på at han kunne garantere det jobb. Hva skal de gjøre i mellomtiden? Statsråden viser til at andre er gått over i andre jobber. Ja, det er jo fordi at de ikke får jobb i politiet, ikke fordi at de ville gjøre noe annet. Harald Elias Skibeli, som jeg viser til, han er altså monterer klimaanlegg og vifterom, og det var ikke det han ønsket. Jeg møter politistudenter som har ønske om å gjøre en samfunnstjeneste, har utdannet seg til det, og er skuffet over at ikke de får den anledningen. Statsråd Storberget. Men president, jeg tror det er viktig at vi ikke
skaper det bildet at det nærmest ikke noen politihøgskolestudenter som nå får jobb, når det vitterlig sånn at i løpet av de siste årene så har altså 94% gått inn på politiets lønnslister. Det veldig høyt tall, og jeg tror vi må si at de resterende 6% har hatt et bevisst valg om å fortsette utdannelse eller å ta seg jobb i annen bransje. Det må vi akseptere. Så når det gjelder inneværende år, så må jeg si at vi ligger ganske godt an, altså opp mot det å kunne nå det samme nivået, det vil si nærmest full sysselsetting av politihøgskolestudentene, når vi ser antallet ledige stillinger opp imot hvor mange nå som jobbsøkende. Og så har jeg sagt at vi må også gjøre hva vi kan til neste år, og det derfor vi har lagt inn 80 millioner ekstra til neste år, for da å kunne ansette ytterligere nyutdannede. Og det et stort beløp, og som gjør meg optimist for fremtiden. Og jeg står fortsatt ved at vi skal gjøre hva vi kan for at alle får seg jobb. Svein Harberg, til tilleggsspørsmål. Takk, president. Ja, hvordan blir det neste år? Nå har vi alle sikkert sett tabellen som viser at det jo nedgang i antall politimennesker per 1000 innbyggere. Det må jo være en utfordring for statsråden. Det alltid lettest å forholde seg til eget distrikt. I Agder politidistrikt så det varslet ytterligere nedbemanning neste år. Akkurat nå det kommet melding om at 15 vikarstillinger inndras. Det gjør at det blir stadig flere erfarne politifolk som skal søke de samme stillingene som de nye studentene skal søke. I tillegg kommer det altså stadig flere politistudenter som statsråden har skrytt av, og som jo viktig. Men det jo en mismatch mellom de stillingene da, som det nå signaliseres blir ledige neste år, og de som skal søke disse stillingene. Det blir stadig vanskeligere for nyutdannede å få jobb, og det blir stadig flere som har mistet jobben som vil inn igjen i politiet. Dette henger ikke sammen. Statsråd Knut Storberget. De tallene som nå fremlagt viser jo at det ikke blir vanskeligere å få seg jobb. Det altså sånn at 94% av studentene fra 2006 til 2010 har fått seg jobb. Og så legger vi inn ytterligere ressurser, penger og antall stillinger for at disse skal kunne søke seg jobber. Og nå står vi altså i en situasjon hvor det 81 studenter som da ikke registrert på våre lønnslister, og man har over 180 ledige stillinger. Så det sånn at noen av de stillingene vil man ikke kunne søke på fordi det trengs erfaring, men da får man opprykk. Slik at det synes jeg vel kanskje at vi alle skal merke oss, og kanskje også spre det glade budskap, slik at de som nå ennå ikke har fått seg jobb, fortsetter for å kunne få seg jobb. Og jeg har også sagt at det viktig da, siden denne satsingen stor, og den skal gjelde hele landet, at folk ikke bare søker på stillinger i Oslo og Akershus, men også velger å søke på stillinger andre steder i landet, der hvor det ledige stillinger. Vi har ikke gitt noen som helst garanti på at folk skal kunne få seg jobb der man bor. Vi utdanner for hele landet.